Hei! I denne videoen her så blir det litt mer Safe Drive som er montert i min Ioniq 5. Jeg har nevnt i tidligere videoer da, at det er litt dårlig mottaksforhold i bilen. Funker for så vidt helt fint i andre biler, blant annet en T5. Så har jeg fått tilsendt denne her. Her er bruksanvisningen til signalforsterker for GPS. Det er rett og slett at vi har denne inni bilen, ut antenna der, og så skal den ha strøm med USB-A. Og så har vi denne, som da skal være ute. Og da er jobben å få montert dette og komme seg ut på utsida av ruta. Jeg tenker at jeg vil montere min her nede. Gå ned på innsida av i hjulbuen her, og inn i bilen. Samme retninga som jeg har brukt tidligere til bryteren for LED-barn. Og så setter vi innvendige delen oppe i toppen. Jeg tipper ved autopass for eksempel. Så jeg tenker at jeg demonterer en del. Jeg tror ikke jeg skal vise hvordan jeg demonterer alt. Det har jeg vel stort sett vist i LED-bar-videoen. Så jeg tenker at jeg demonterer det, og så bare viser jeg hvilken føringsvei jeg har brukt. Og så skal vi selvfølgelig teste og se om det funker. Monteringen er godt i gang. Da har jeg satt den utvendige delen der. Jeg vurderte den på toppen her også, men det blir ikke pent. Så jeg skjuler den litt mer og har den her nede. Jeg tror det er mer enn godt nok. Den lista der, den er bare poppet fast, så den er enkel å ta av. Og så har jeg da ført ledningen ned her. Så har jeg løsnet dekselet i hjulbuen, som du ser her. Jeg har tatt ut den pølse, eller hva man skal kalle det. Og så er ledningen tatt inn på samme sted som jeg har tatt inn ledningene til å styre LED-barn. Så kan godt se også video fra LED-barn. Ledningen kan man se fra innsida her også, at han går inn der. Kommer jo da ut på andre siden her. Så har jeg jo da litt ledning til overs. Det skal jeg bunte sammen. Ledningen går da videre oppover mot A-stolpen. Så følger den jo oppover her i A-stolpen og langs taket. Så har jeg satt skjøten her bak speilet. Og til slutt så er den festet der. Så skal jo denne her, USB-A, den skal jo ned. Og må følge taket bortover her. Og A-stolpen. Og så er planen at det skal ende opp her nede i USB-uttaket der. Jeg har også en forgreiner av USB bak der inni som jeg har tenkt å bruke. Men den ledningen, den er jo alt for kort. Den her følte med. USB-A til USB-C. Men det er ikke noe sted jeg kan bruke den. Så jeg tror at de er klar over at ledningen er litt kort. Og skulle egentlig sendt meg med en USB-A til USB-A forlenger. Det har de da ikke gjort, så da må jeg ut og kjøpe det. Jeg kan jo nå bare sette sammen alt det som er der av det utvendige, og kjøre og kjøpe ledninger. Så kan vi samtidig på den turen gjøre en test og se om det virker. Bare ved å legge ledningen ned til strømmen. Da blir det en prøvetur. Og la bare alt av deksler og alt så åpent, siden jeg ikke har fått den siste ledningen på plass. Og så tenker jeg at jeg tar prøvetur og innkjøp av en USB-A skjøteledning samtidig. For de som ikke har sett det før, da, så står min Safe Drive her. Og det er jo da bak også den skjermen, så det er litt begrenset hva den får av signaler. Så jeg tror at denne oppgraderingen vil fungere bra. Men nå har jeg da, som dere ser, satt opp en GoPro. Så vi kan ta rett og slett og dra ut nå og prøve, og så se hvordan det går.
Og ledninga har jeg da rett og slett bare montert der nede, for enkelhets skyld, bare for å gi en strøm. Så nå tar vi en tur ut og prøver. Nå har vi kommet oss ut, og jeg ser at han går fra 5, 7, ja, varierer litt rundt der. Jeg har ikke satt i strømmen på forsterkeren enda. Så med 7 av 14, ja, der er faktisk oppe i 8 satellitter. Kanskje vente litt til, bare se at han stabiliserer seg rundt der. Ja, 7, 8. Så, vi plugger i denne her nå, skal vi se hvordan det går. Ja, da har jeg ventet en stund. Og jeg må nå si at dette var ikke umiddelbart imponerende. Men mitt hovedproblem har jo vært at hvis jeg kjører inn og ut av tunneler, så bruker denne lang tid på å hente seg inn igjen. Så, og at jeg ser at GPS-hastigheten på bilen veksler veldig opp og ned. Så det spørs om jeg må gi den et lite forsøk og se hvordan dette virker i praksis. Til å teste dette da, så bruker jeg rett og slett speedometeret. For det er en grei indikasjon på om den har nok signal. Når jeg ikke har hatt forsterker, så er hovedproblemet at når jeg kommer ut av tunneler, spesielt, så bruker den lang tid på å hente seg inn igjen. Så vi kjører en tur ned i Operatunnelen, som det nå heter. Eller ja, det heter lenger. Tidligere festningstunnelen. Den er litt lengde på, og ikke så langt unna, så jeg kjører dit, og så ser vi hvordan det funker. Vi er ut av Vålerenga-tunnelen. Det er bare et lite stykke her uten tunnel. Skal vi se om man rekker å få inn noen signaler. Ja, 6 av 13. Jeg tror det er nok til at han hadde tatt speedometeret, ja. Kan se ut som det faktisk er bedre, selv om jeg ikke lar meg imponere av antall satellitter han henter inn, så kanskje det er nok. Da nærmer vi oss utkjørsel. Denne gangen så tenker jeg skal vise GPS-hastighet, og skal vi se hvor lang tid den bruker på å gi meg riktig fart. Jeg tenker å prøve å ta opp på første avkjøring her, så ja, man får ikke all hver av tid på å tenke så. Bremse ned, men ok, der kom han akkurat, så jeg tenker at dette er en forbedring. Ja, da prøvde vi tunnelen, festningstunnelen, Operatunnelen. Jeg fikk bare én test, siden returen ga meg et hindervarsel som jeg ikke kan ta vekk. Men for å være sikker på om dette virker eller ikke, så lurer jeg på om jeg bør ta med en tur til 110-zone med tunnel, for det er der jeg har sett problemene før. Og da er nærmeste slik tunnel blir vel da Eidsvoll. Jeg tror ikke det er noe nærmere med 110 andre veien. Jeg har ikke finmålt det da, men eller sjekket på kartet, men jeg tenker at jeg prøver meg på den Eidsvoll-tunnelen. Og så kan vi prøve med og uten strøm, og så se om det har noe forskjell når man da kjører ut av tunnelen i samme retning. Så jeg tror vi prøver på det, og så ser vi om dette her faktisk virker, for jeg er ikke helt overbevist enda. Her er et eksempel på denne her Safe Drive Reward-saken. Jeg kjører nå på E6 i Alnabru, og der bytter han jo til 80. At jeg driver og kjører da i nærmere 80 og 80 i 50-zone, og at det blir registrert, det er jo ikke bra for reward-delen. Sånn, da kjører vi første test. Og det er da, blir ledningen ute, den ligger der. Så den er
GPS-en oppfører seg med modusen her. Den ligger her nå og hopper mellom alt, ja, fra 7 til 9, litt forskjellig, 8, opp i 10 også faktisk. Men den kan fint plutselig havne ned i 5. Så kjører vi inn i tunnelen, og så skal vi se hvordan det går når vi kommer ut. Sin tid. Mobiltelefon til sammenligning har funnet farta allerede for lenge siden. Begynner å komme, så jeg tenker at vi har stort sett signalet nå. Ny test, denne gangen også med mobiltelefonen sin GPS-status, og da ser du hastighet her, man ser antall GPS-signaler og litt sånne ting. Så vi tar en titt nå og ser hvor stor forskjell det er. Og ledningen er fortsatt ikke tilkoblet, så altså ingen GPS-forsterker. Ja, og nå er vi ute av tunnelen. Og vi ser at telefonen finner raskt. Og den kommer like etter. Så denne gangen så var det overraskende raskt faktisk på SafeDrive. Ikke så raskt som første gangen. Da neste test, denne gangen da med satellittforsterker, nordgående ved Eidsvolltunnelen da. Og vi velger å bruke bildet her. Vi ser på GPS-signal, men vi tar også da med telefon, slik at vi kan sammenligne litt bedre. Mobilen har fått tilbake signalet, men det har ikke SafeDrive. Der kommer det. Kanskje litt dårlig signal over, bare fortsatt 4, 3, 4, 5 og 0. Nå er det vel bedre signaler opp i 6. Først nå har den stabilisert seg da, eller stabilisert seg, men altså nei, jeg er ikke imponert. Der først fikk vi sett 10 for første gang. Jeg synes nesten det kan virke som det er verre med GPS-forsterkeren, eller at det er egentlig omtrent det samme. La oss prøve en gang til sørgående med forsterkeren, og der vi ser kilometer i timen. En annen ting jeg kan nevne da, som det gjelder jo både med og uten GPS-forsterker, det hopper veldig i kilometer i timen. Du ser at her borte er det helt jevnt, mens på SafeDrive så er det alt fra ja, 111 som jeg kjører til 117 og det som er. Tyder på at det er dårlig mottak. Men da kjører vi inn i tunnelen sørgående, skal vi se hvordan det går denne gangen. Her er mobilen oppe og går. Og der kommer SafeDrive. Ikke alt for langt bak, men noe. Men
det ser ut som det verre nordgående enn sørgående. Så bare for å ha gjort testen, så lurer jeg på om vi skal kjøre en runde nordgående nå, der vi ser på hastigheten når jeg kjører ut av tunnelen. Da vi ute av tunnelen. Mobiltelefonen opp og går ganske fort. Denne gangen så gikk safe-driven også ganske fort. Du ser den hopper og spretter en del i hastighet. Og ganske mye verre nå etter at vi forlot tunnelen enn før jeg gikk inn i tunnelen. Så du ser at basert på hastigheten så det vel fortsatt mye hopp og sprett. Vi ser til sammenligning på mobiltelefonen at den spretter mellom 110 og 111. Og mobiltelefonen jo ikke plassert noe dårligere enn SafeDrive egentlig. Eller bedre for den saks skyld. Den ganske likt plassert. Så først nå vil jeg påstå at SafeDrive har nok GPS-signal til å gi en noenlunde stabil hastighet. Bilen har grei signal allerede. Denne gangen bruker SafeDrive lengre tid. Og der kom SafeDrive. Ikke store forskjellen fra forrige testen eller forrige runden til nå. Men jeg tror SafeDrive brukte 2 sekunder mer denne gangen. Men det skal fortsatt sies. Du ser at SafeDrive i starten har ikke godt signal når han kommer ut av tunnelen. Ja, da jeg tilbake i garasjen. Og fått prøvd den noen mil også da, egentlig. Og her stoppet ledningen, strømmen. Så der ser du jeg har satt på en USB-skjøt. Den skal jeg ha litt beskyttelse rundt. Så går jo den ned her og under. Så det nå da stripset den godt fast. Så ser du at han kommer ut der. Så det midlertidig nå satt den i kontakten der. Det vil jo kanskje funke for mange å bare gjøre det sånn. Jeg har lagt opp strøm på innsida der også, så jeg kan legge den skjult der. Her ser dere dekselet til A-stolpen. Jeg har ikke tenkt å vise alt jeg tar av og alle trikser rundt omkring. Det stort sett enkelt å demontere, men denne kan være litt spesiell. Når du drar dekselet av, så dras den ut. Så stopper det der. Og så det litt trangt og håpløst, for det neste du da må gjøre fra innsida, det å trykke inn på begge sider her. Og da må du finne et lite verktøy eller et eller annet å skubbe med. Jeg får stort sett tak fra ene siden med fingeren, og så bruker jeg en sånn plastspake og dytter inn den andre med. Det greit å vite hvis du har tenkt å ta av dekselet på A-stolpen. Her har jeg da hatt på litt sånn skumgummi rundt skjøten, så den limt sammen, og i tillegg så slipper du at den ligger og slår borti metallet og lager ulyder. Da står det igjen å ha på litt buntebånd der, sånn. Da den stappet nedi der, så sitter den fint. Et nytt buntebånd der, sånn at kablene her nå ikke kommer i konflikt med airbag. Her så har jeg løsnet litt lokk igjen, som fører inn til bilen. Den måtte jo gjøre hullet litt større på denne gangen for å få gjennom den kontakten. Og så har jeg da smørt Tech 7 rundt hullet for å tette. Jeg har smørt på begge sider der. Jeg kan ta en rask gjennomgang da. Står i garasjen, så jeg har ikke noe GPS-dekning nå. Da den montert der under autopass og ligger skjult bortover. Fått på plass igjen dekslene.
Fått på plass en dekseland der. Du ser ikke så mye inni der. Dessverre var det jo hvit TEK7, det er jo ikke helt optimalt, men ok, det får gå. Så, det er helt skjult. Og samme inni der. Jeg har puttet ledningen inn i mitt konsole. Der har jeg en sånn forgreiner med flere USB-uttak og alt. Mitt konsole er festet med et klips på hver side og en skru nedi under filten. Ja, liten oppsummering blir vel rett og slett at det hjelper. Jeg valgte jo som sagt å ha den her. Det må være mer enn godt nok. Da er den ikke så synlig som om jeg setter den der oppe. Man kan jo selvfølgelig velge å ha andre siden. Det er jo en mulighet. Gå ut på det samme hullet finnes på andre siden der. Flere måter. Men hva tenker jeg? Jeg klarer å se at GPS-forsterkeren gjør det litt bedre for SafeDrive, men ikke mye. Men det hjelper. Så om det er verdt arbeidet, usikker. For min del, det er ikke store jobben å gjøre dette her, men det er kanskje ikke alle som vil begi seg ut på et sånt prosjekt. Så jeg vil nok fortsatt påstå at SafeDrive bør komme med en ny versjon av enheten med bedre GPS-mottaker. Og kanskje bruke en teknologi som mobilene gjør. Bruk 4G-informasjon på hvor du er. Det gjør det enklere å få GPS-signaler, slik jeg har forstått det. Så jeg mener, det er forbedringspotensialet for denne SafeDriven. Det er helt klart. Men er du like ivrig som meg, så er GPS-forsterker et alternativ. Og så skal det jo sies, når jeg prøvde nå i sommer, kjørte vel over 300 mil med bobilen. SafeDrive funker bedre der. Mye bedre. Altså, det er ikke et problem. Der får han dekning når han skal. Han bruker ikke så lang tid som han gjør her. Om årsaken er først og fremst fordi at han er inntil skjermen, det skal jeg ikke påstå så mye om, annet enn at jeg setter en mobiltelefon inn til skjermen, tilsvarende, så har den ingen problemer med å få GPS-signaler, slik som SafeDrive. Så jeg står på mitt. SafeDrive sin GPS-mottaker er for dårlig, og jeg håper at de kommer med en bedre versjon etter hvert. Så med det så sier jeg takk for at du så på. Ha det bra.